Velkommen tilbake til en ny vlogg. Dette vil vel bli første i 2022. I'm staying up all night. Living like I don't have a past. Sometimes the stars align. Det blir rart egentlig å lage en vlogg, men det blir spennende. I dag så har jeg planer om å bare gjøre litt lek eller playtime på banen med Odin, fordi foten min er skadet, og jeg klarer ikke ri med sal, og jeg har heller ikke så lyst til å ri barbak på tur i dag. Så da blir det til å rett og slett leke litt på banen. Så ja. Da er jeg kommet opp i salen, så skal jeg egentlig bare hente Odin. I dag så skal jeg bare bruke en vanlig blåtaugrime og horsemanship tab, og så skal vi ri litt halsing hvis han... Og jeg føler for det, egentlig. Jeg må se litt an hvordan han er, men leke litt og løpe litt rundt skal han få lov til å gjøre i dag, siden det er fredag, og det er gøy å kose seg også av og til. Så her nede står hestene. Den der er Milla og Drumle. Ikke der nede. Drumle er han der, og så er Milla der, og så står Odin et eller annet sted langt inni skogen, bort på der. Så da, selvfølgelig, så er jeg såpass uheldig. Jeg måtte gå hele den veien for å skulle hente han. Hvis han i det hele tatt har lyst til å være med å trene i dag. Men det finner vi ut av. Jeg er egentlig veldig fornøyd med at de står på utgang. Han er ikke den typiske bokshesten, vil jeg si. Men her er litt av utgangen. Og så går det en mulighet for at de slippes opp i skogen der etter hvert. Men... forhåpentligvis ikke enda. Og det er et, ikke et herk, men det er vanskelig å finne dem i skogen, fordi den skogen er ganske stor. Men det er veldig fint her, men litt isig å gå for å skal finne han. Men han er ikke vanskelig å finne, men han er bare langt opp. Han står jo helt borti der, et eller annet sted. Så en sist. Der står han. Cirka der. Ish, der står den. Så det er et lite stykke å gå. Ready to bridge burn.
da er vi ferdige på ridebanen. Han tusler rundt der som en sporhund og kan bare pose seg litt, men han kommer jo tilbake i stallen uansett. Utenom det så det har gått veldig greit i dag, synes jeg, men vi har ikke fått ridd så veldig mye halsring siden sommeren på grunn av at det er ikke føre på banen, og det er ikke så enkelt å få tid til å klaffe, og så er det ikke så frist når det er mørkt ute, og motivasjonen har vært litt sånn opp og ned, men jeg har vært i stallen sånn hver dag, men utenom det så har det vært bra i dag. Ja, du kan gå og rulle der. Du har vært flink i dag, så kan du gå og rulle der og kose deg litt. Kanskje du skal det? Ja. Nå, greit da. Skal du ha en til? Ja. Nam, nam. Ja, du trenger ikke være så gretten da. Nei. Jeg vil ikke være så gretten. Du får gå og rulle deg. Ja, for du fortjener det. Men du likte ikke å bli filmet, nei. Det gjorde du ikke.